Henri Oliver Rinom. Barndom. Henri Oliver Rinnan ble født på Levanger i Trøndelag i 1915. Han var en av ni søsken. Faren livnærte seg som skomaker. Det var ikke fett. Men det var andre familier som hadde det verre. Rinnan var liten av vekst, og han ble mobba litt i oppveksten pga. høyda. Rinnan rogde bare 159 cm på sukkerlesten. Likevel var han replikksikker, forfengelig og tiltalende. Han gikk på Mule skole i ei lita bygd i Levanger. Like etter skolen begynte han å jobbe. Her ser vi et bilde fra Levanger. Tidlig voksenliv. 21 år gammel gifta han seg. Klara og Henri Rinnan møttes på en dansefest i Verdal i 1931. I september 1936 gifta paret seg. Han underslo i butikken der han arbeida, og Rinnan måtte gå på dagen. Rinnan hadde flere jobber i tida frem mot andre verdenskrig. Han solgte biler. Og ei tid livnærte han seg som lastebilsjåfør. Rinnan følte at han i denne tida hadde mye motgang. Han ble bitter. Han skjulte denne bitterheten ved å skryte mye og fantasere om framtida. Her ser vi en bil fra 1930-tallet. Militære. På sesjon ble han erklært stridsudyktig. Det hevdes at han i 1939-40 prøvde å verve seg til vinterkrigen i Finland, men skal ha blitt avvist pga. svak fysikk. Da krigen kom, så kjørte han likevel lastebil for de norske styrkene i Snåsa. Han var stasjonert på Sandnesmoen. Rinnan kom ikke i kamp med tyske styrker. Han skal også i en kort periode ha sittet i fangenskap hos de tyske okkupasjonsstyrkene. Etter kort tid stakk han av fra tyskerne. Her ser vi et bilde fra den finske vinterkrigen. Tyskerne. Allerede på sommeren 1940 kom Henri Rinnan i kontakt med Gestapo. Det hemmelige tyske politiet. Han møtte den tyske Gestapo-sjefen Gerhard Stubbs i et selskap hos bilforhandleren Parov. En kar Rinnan hadde jobba for tidligere. Stubbs verver Rinnan som hemmelig agent. Rinnan får dekknavnet Lola. Bilde av en tysk Gestapo-offiser. Spion for tyskerne. Han gikk inn i et samarbeid med tyskerne, der han skulle kartlegge norske våpenlagre i Midt-Norge. For dette arbeidet fikk han 100 kroner i uka. Frem til årsskiftet 1941-42 arbeidet han i hovedsak alene som agent. Men i Sparbu klarer han å verve Aksel Mære som agent. Rinnan bor til å begynne på med på Hotell Phoenix når han er i Trondheim. Her har også sikkerhetstjenest tilhold. Litt senere flytter han til en hybel i Munkegata. Hotell Phoenix i Trondheim. På
På høsten i 1941 ble han medlem i en illegal organisasjon som jobbet for tyskerne. Rinnan infiltrerte den venstreorienterte motstandsbevegelsen i Trondheim under dekknavnet Fiskvik. Han fikk tak i mange navn som han ga til Gestapo. Dermed ble 60 mennesker arrestert. Tyskerne kalte denne episoden for kommunistsaken, senere den første kommunistsaken. Motstandsbevegelsen fikk nyss om at det var Rinnan som stod bak opprullingen av kommunistene. Rinnan ble utsatt for 3 drapsforsøk her i høsten. Bildet fra Nordre i Trondheim. Ålesund. På Sunnmøre var det en del mennesker som flykta til England med fiskefartøyer. Tyskerne ville ha slutt på denne trafikken. Rinnan fikk i oppdrag av Gestapo-sjef Gerhard Flesch å infiltrere motstandsbevegelser på Møre. Det klarte han. I januar 1942 vervet Henry Rinnan 3 agenter til en aksjon mot flyktningetrafikken fra Ålesund. Ingvar Aalberg, Bjarne Jenshus og Ragnhild Strøm. Aalberg, Jenshus og Strøm ble vervet av Rinnan på en kaffe på Steinkjer. Disse menneskene kom seg inn i motstandsarbeidet på Sunnmøre. 52 mennesker ble tatt av tyskerne. 22 av herrene ble skutt i. Bildet av Ålesund. Sonderab Tailong Lola. Henry Rinnan fikk nå i oppdrag av Sikkerhetsdienst å bygge opp en organisasjon med infiltratører. Herre organisasjonen fikk navnet Sonderab Tailong Lola. Aalberg og Strøm ble fra mars 1942 medlemmer av organisasjonen som var underlagt det tyske sikkerhetspolitiet. Her fikk Rinnan senere graden SS-Untersturmführer. Hans nestkommanderende fra mai 1942 til august 1944 var Ivar Grande. Gruppen fikk tilnavnet Rinnanbanden. Den hadde omtrent 30 medlemmer. Lola hadde eget kontor i Bratturgata 12B og et eget kartotek. Rinnan sendte jevnlig rapporter til tyskerne om motstandsarbeidet i Trøndelag. Her holdt Rinnanbanden til under krigen. Arbeidsmetoder. Til å begynne på med drev Sonderab Tailong Lola med infiltrasjon og informasjonsinnhenting. Etter hvert begynte de å ta i bruk tortur og mer hårdhendte metoder. Rinnans folk infiltrerte motstandsbevegelser, fikk navn, torturerte mistenkte og sendte dem i tysk fangenskap. Rinnan opprettet også falske motstandsgrupper, der han lurte nordmenn til å bli med i motstandsarbeidet på falske premisser. Tyskerne kalte denne metoden for spill i det negative rom. Innad i Sonderab Tailong Lola holdt Rinnan streng kustus. Ingen slinger i valsen. 2 karer i banden ble likvidert, og Rinnan sørget for at en av kvinnfolkene var kjent til en fangeleir i Tyskland. Her ser vi et bilde fra fangeleiren Sachsenhausen. Fluktruta. En av oppgavene han fikk var å kartlegge fluktrutene til Sverige. Majavatn-tragedien. Rinnan klarte å rulle opp motstandsarbeidet som ble bedrevet på Sør-Helgeland. 24 helgelendinger ble skutt i som et resultat av Rinnans infiltreringsvirksomhet. 10 trondhjemere ble også skutt som et sonoffer. Minnestatuen av Majavatn-tragedien på Majavatn. Tortur. Vinteren 1943 begynte Sonderab Tailong Lola å ta i bruk tortur for å få opplysninger ut av de mistenkte. De etablerte et såkalt bandekloster oppe i Jonsvannsveien,
med torturkammer og det hele. Hjemmet til frontkjempere begynte å arbeide for rinnene. Til slutt hadde rinnene 60 mennesker i sin tjeneste. Krigen slutt. Da krigen var over, så prøvde rinnene å stikke av. Han ble arrestert oppe i Verdalsfjellene sammen med noen av sine medarbeidere 14. mai 1945. Da var han 50 km fra svenskegrensa. Da han skulle overføres til fengselet, så nekta han å gå ut av bilen. Vokterne måtte hale han ut. Det var mange mennesker rundt bilen. En av tilskuerne dro til rinnene. Rinnene fikk også en del juling i fengselet, og han ble utsatt for flere fiktive henrettelser. Her blir rinnene arrestert i Verdalsfjellene. Rømningsforsøk. Ved juletida 1945 stakk han av fra fengselet hvor han satt. Etter kort tid ble han arrestert. Han hadde planer om å stikke av til Sovjet for å arbeide for russisk etterretning. Rinnene ble arrestert hjemme hos en kjent kommunist i Trondheim. Her ser vi et bilde av Vollan fengsel. Rettssaken. Henry Oliver Rinnan og gjengen hans ble stilt for retten for sine ugjerninger i 1946. I retten opptrådte han sjølsikkert. Han hadde en fenomenal hukommelse og kunne fortelle detaljert hva han hadde gjort. Men han bløffa også og skrøt også en god del under rettssaken. Han tok også på seg skylda for forbrytelser som andre hadde begått, slik at de skulle unngå å få dødsstraff. Rinnan under rettssaken. Mange ofre. Rinnan sørga for at 1000 nordmenn ble arrestert for motstandsarbeid. 80 av disse menneskene ble skutt av tyskerne. Rinnan anga også flere tyskere som hadde jobba for Gestapo under krigen. Noen av disse ble skutt. Henrettelse. Henrettelsen. Henry Oliver Rinnan ble dømt for 13 mord og henrettet. 11 av hans kompanjonger ble også dømt til døden, men to av dem ble benådet. Natta til 1. februar 1947 ble Henry Oliver Rinnan skutt på Kristiansten festning i Trondheim. Odd Sørli ledet soldatene som skjøt Rinnan. Det ble brukt tsjekkiske mausere. Etter at han ble skutt, så ble Rinnan skutt to ganger i hodet av Sørli. Liket ble kremert, og urna ligger på en umerka grav på Levanger kirkegård. Det gikk en del rykter om at Rinnan likevel ikke skulle ha blitt skutt. Noen mennesker hadde sett Rinnan gå ombord i et sjøfly noen timer etter henrettelser. Disse ryktene har blitt tilbakevist. Kristiansten festning i Trondheim. Familien. Kona Klara satt i ei tid på Falstad etter krigen. Hun ble fort satt fri da hun ikke kjente til rinnenes virksomhet. Klara reiste til Oslo med parets tre barn, slik at de skulle få en anonym tilværelse. Rinnans kjæreste Gunnlaug Julie Dundas tok abort mens hun satt i fengsel. Klara Rinnan, Gunnlaug Dundas. Ettermæle. Psykologene som undersøkte Rinnan, beskrev han som listig, brutal, hensynsløs og ærgjerrig. Egenskaper som tyskerne gjorde seg nytte av.
Rinnans bror mente at broren var normal, men at han var over gjennomsnittet ergeri. Bildet av Rinnan under rettssaken. Her er presentasjonen vårt laget i 2021.